Har du slivat igång kameran, Pablo? Det är bra, då är det bara håll käft och film. Rock Fjellstad, mannen som får Dissimilis til å virke som musikalske genier, er faktisk blitt booka til en offisiell spillejobb. Du er litt grønn. Er du sjøsyk? Litt, kanskje, men heller ikke hjelper bløtkake mot kvalm, så det er jo fint. I og med at man ikke kan slippe han alene av noen plass, så skal jeg bistå som reiseleder og manager. Ja, Rock. Det var akkurat det jeg snakket om. Søte satan, det der er faen meg Marion Ravn. Det første gang jeg ser henne utenom på en skjerm med masse runkepapir ved siden av meg. Han som føttes i en Da capo, da capo! Tyst, det der er ikke en del av showet! Hei, skal du ikke bruke kompresjon? Jeg liker å bruke munnen før jeg begynner på pumpinga. Noen har drept Marion Ravn! Ja, det er en morder på skipet! Det er en morder løs ombord, med full storm fra alle kanter, motorene går til icings, og vi er nesten fri for mat! Vi har mat som vi klarer oss i flere måneder. Ja, ok. Beklager den lille overdramatiseringen. Jeg ble litt revet med. Ut med deg! Det er forresten litt av et julemysterium vi har fått i fanget her. Det er som om Poirot og Derrick har hatt seg i alle mulige slags stillinger, blitt gravid og så skjett ut en liten nøtt til oss som vi må løse.